Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode med Minecraft. Vi er tilbake med episode 2, og som dere ser, så har ikke jeg noen skin. Eller, det kan jo se sånn ut, for jeg har texture pack på. Men det her er ikke noen skin. Så jeg aner ikke hvordan det skjedde, men jeg har prøvd noe sånn i en halvtime, og da fått ny skin, eller har gått på Minecraft.net og fått på ny skin. Og jeg har prøvd å bruke den der MC-patcher, som heller ikke funket. MC-patcher er for når du bruker texture packs, som noen texture packs, noen texture packs krever det, for å fordi at noen blokker kan bli sånn bugget og sånn, så derfor bruker man MC-patcher. Og skinnet for så vidt, det kan også bli bugget. Men det har jeg gjort noe sånn 100 ganger, og jeg har installert MC-patcher på nytt. Og ja, i det hele tatt har jeg gjort alt sammen. Men jeg får ikke til å få disken nytt, så jeg får bare prøve å ha det her forløpig. Ok, men noe dere sikkert venter på nå. Det er hvem som skal bli skrevet opp på første her. Det var veldig vanskelig å finne ut hvem som jeg skulle skrive. Men jeg har kommet på en idé. Eller det er en sånn nettside der hvor du kan få skal vi se. Der hvor du kan få liksom du skriver inn masse tall, eller det var sånn cirka 20 stykker som hadde skrevet navnet sitt siden i går. Og der skrev jeg en 20 tall, og så trakk den en tilfeldig en. Og så ble det nummer 10 eller noe sånt. 10, 11, et eller annet sånt. Og da bare telte jeg oppover, fra den første til da nummer 10 da, jeg tror det var nummer 10. Og det ble en person som jeg ikke aner med meg, han bare risker unna sitt, holdt på siden. Så, men det er da, skal vi se, Aelmo HD, hvis det var riktig. Gratulerer til deg. Du får være med nå på neste, eller ikke neste video, men du får være med på den andre sesongen da. Så hvis du har tilgjengelighet, så vil jeg gjerne at du adder meg på Skype, med mindre jeg har det på Skype allerede. Så adder meg på Skype, eller bare si at jeg er Aelmo HD på Skype eller noe sånt, om jeg har det fra før da. Så, skal du, da skal jeg vente litt nå. Jeg vet hva, vi gjør sånn her. Skal vi se. EP, hvordan har du gjort det? EP 1 I Aelmo HD, eller HD da. Så er det sånn. Gratulerer til deg. Oi, sånn, shit. Det var ikke meningen. Sånn. Ok. Så da får du, når jeg tenker meg om nå, så var det feil episode. Nei, det var det ikke. Vent litt. Nei, det var riktig episode. Ok, for da blir du med i første episode neste gang. Eller på sesong 2, hvis jeg tenker riktig nå. Ja, det. Ok, skal vi se. Da får du hjelpe meg å være med på å starte hele greia da. Men fortsett å skrive navnet deres, eller Minecraft gamertagget deres i kommentarfeltet. Så får dere kanskje komme på denne lista her. Og for dere som da ikke så episode 1, så kort fortalt, så skriv navnet deres i kommentarfeltet. Og så trekker jeg ut en tilfelle igjen, som jeg skal skrive opp her sånn. Og dere som da er her sånn, skal bli med da sesong 2. På den episoden dere blir trekket på da. Ok, men som dere ser, jeg har bygget ganske mye her nå. Og forresten en ting, oppe i hjørnet her sånn, så er det bare en sort strek nå. Jeg har prøvd å få bort den der blå streken. Jeg har bare klippet den bort egentlig, så den er det for meg, men jeg tror den ikke skal være det for dere. Så det var, jeg så videoen etterpå, etter å ha postet den, så da så jeg at det var litt irriterende med den blå streken. Så da bare tok jeg den bort litt grann. Men det kommer til å være en stort strek da, men ja, vi får bare leve med det. Mulig er det nedo, jeg er ikke sikker. Men uansett, det er ikke så farlig. Jeg har pyntet litt her, fått på litt tak, og velkommen til Monsis verksted. Og så har vi noe her. Takk, takk. Velkommen, Monsi. Så har jeg fått pyntet med blomster her, sånn. Fått satt opp litt matlaging.
Jeg synes ikke det ser så pent ut når det bare er to sånne blokker med vann, og så er resten mat, eller wheat. Men det var det mest praktisk da. Så jeg liker når ting er litt orden og sånn. Ok. Og så har jeg dyner rundt meg. Jeg synes bare det er litt kos å ha det. Det er ikke noe sent på kvelden og sånn, men jeg liker å ha dyna rundt meg når jeg er sent på kvelden og sånne ting. Men ja, litt kos da. Ok. Så, jeg har gjort litt grann her i nå. Jeg har fått satt på noe gulv. Jeg har ikke fått lagt noe inni der, men her har jeg fått lagt noe. Jo, forresten, nei, jeg har ikke noe gravel her. Ok, eller jeg har én. Tenkte å lage noe sånn sti ut hit eller noe sånt. Det synes jeg er veldig fint. Lage noe grus, veigrus. Og forresten, jeg glemte å sette på zombier. Ok. Hvor er det vi skal starte? Oi, lag. Målet vårt, det er jo å finne denne Ender Dragon. Og det har jeg aldri gjort før. Men vi må finne en sånn portal til Ender Dragon. Og jeg er ikke sikker på hvordan man kan komme fram til det, men jeg skal selvfølgelig lære mer om det her før vi kommer til det, altså. For dere skal ikke sitte og se på at jeg prøver å finne ut det. Så denne episoden her tenker jeg at blir bare å finne litt ressurser og sånne ting. Da var det jo, ja, det har jeg der. Tenker jeg lager en pickaxe. Ja, det kan vi ta med. Sånn, nei. Sånn. Og sånn. Ok. Jo, forresten, jeg må bare... Dette her glemte jeg i sted, vet du. Skal vi se. Jeg har ikke fått bygget så fryktelig mye mer på huset. Men jeg skal se å gjøre det, altså. Sånn. Bare ta med oss det. Sånn. Ok. Jeg har begynt på en liten cave her, sånn. Jeg skal se. Det treet her kan vi ta bort. Tenker jeg. Oi, sånn. Den der første episoden virka som folk ikke likte. Eller altså, det fikk faktisk en del dislikes. Jeg vet ikke hvorfor, men hvis det er folk som trykker på den dislike-button, så altså, det er ikke noe problem, for man må jo regne og sånt. Men, vær sånn, skriv hvorfor. Så om det er en god grunn at det er på grunn av blåstreken eventuelt, eller om det er noe helt annet som gjør at dere tar dislike, så vær snill, fortell, så kan jeg enten forbedre det. Det er bedre det enn å... Oi, hei du. Det er bedre det enn å bare dislike for... altså, det er mulig det er for en grunn, men at jeg ikke vet det. Så, det hadde vært veldig fint da. Ok. Skal bare bygge på litt her sånn. Det her kommer til å bli cave... hulen vår, holdt jeg på å si. Nedgangen til en cave. Jeg har enda ikke funnet en cave der nede, men... Men det var et fint sted å... Det var et fint sted å ha en sånn... Litt sånn nedgang. Sånn. Ok. Skal vi da. Hvordan skal vi bygge den her? Vi kan... Ja. Kan bygge den sånn, for eksempel. Der. Vi kan ha vinduer her, sånn. Tenker vi gjør det. Sånn. Der har vi en, vet du. Jeg tenker at til neste episode så bare lager jeg litt tak her, sånn eventuelt. Eventuelt bygge på litt mer, men vi får se. Jo, tak må jeg ha. Skal vi se. Sånn. Oi, hvor ble det? Oi, jeg brukte den opp. Får vi bruke jo hendene. Sånn. Ok, da får vi... Ja. Her også, vet du. Kom igjen. Der, ja. Takk. Ok, nå får vi prepare oss, liksom. Til cave-greiene. Tenker vi gjør det nå, ja. Skal vi se. Som dere ser, så liker jeg å ha det litt ryddig her. Ikke det at det ser så fryktelig ryddig ut, altså, men... jeg liker å ha det litt sånn at jeg samler noen ting i det ene hjørnet, og så litt sånn andre ting
Ja, dere skjønner hva jeg mener. Men jeg kommer til å... Oi, hei sånn. Jeg kommer til å ha... mer sånne garden stuff i en chest her, eller mat i den her, og så videre da. Jeg liker å ha veldig godt system på ting og sånn da. Men jo, skal vi se. Jeg trenger å ta meg litt mat. Jeg må mest sannsynlig ha meg litt... torches. Sånn, mye trykking her nå. Sånn. Ok. Da tenker jeg vi er... er vi klare? Ja. Det blir en litt kort tur det her da. For mest sannsynlig. Vent litt, vi kan ta med litt grann wood. Tilfelle vi går ut av... holdt på å si treverk. Tilfelle vi går ut av... ja, dere vet. Tools. Det var den. Og som du ser så har jeg også samlet litt stein her sånn da. For det taket. Det tok faktisk ganske mye... Skal vi se, jeg kan sette ut en torch her. Det tok faktisk en del... stein det altså. Ok, vi får håpe på at vi støtter på en liten cave nå snart da. For å få litt ressurser. For trenger nok litt ressurser. Jeg er ikke helt sikker på hva man egentlig kan gjøre på Minecraft nå for tiden, for det er jo liksom det samme om igjen, ikke sant? Det er det at man finner ressurser og sånne ting. Det er jo egentlig, Minecraft er blitt sånn at man bare skal bygge større og større nå, ikke sant? Men Tekkit, der er det mye å utforske, det er mye å lage og sånne ting. Og derfor synes jeg Minecraft har begynt å bli kjedelig da. Spesielt å recorde kanskje, fordi det er ikke så fryktelig mye å gjøre. Oi, se her. Se her, vet du. Oi, se der var det en creeper. Jeg legger to stykker der sånn. Fordi da ser jeg at... det er her inngangen her. Shit. Hallo! Se der, ja. Ok. Nå er det egentlig bare best å bare ta... Hei du. Ta lyset litt rundt. Bort med deg. Ja da. Nå må jeg bare sette ut litt lys her. Det var mye ressurser her nå. Det er greit. Shit, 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 shit. Ok, dere kan sprenge på hverandre. Se der, ja, se der. Ok, da bare tar jeg bort igjen. Der, ja. Jo, forresten en annen ting. Det var en som nevnte at jeg måtte ha webkamera nærmere. Og det er fullstendig enig, egentlig. Det er bare det at jeg har skjermen et stykke unna, så... Og jeg har ikke noe annet sted å ha det webkamera på. Jeg kan liksom ikke ha det rett foran skjermen heller. Da ser jeg jo ingenting. Så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det, men jeg skal bestille nytt webkamera som sagt. Og da får vi se om jeg kan plassere det på pulten eller noe sånt. Får se hvordan det blir. Så vi får håpe på at det går greit. Og jeg er enig at det er ganske langt unna egentlig, for man ser jo ikke fjeset mitt så godt herfra. Åh, klør litt. Ok, da har vi litt sånn da. Skal vi se, her var det litt mer. Au. Hei, creeper. Sånn meg, ja. Åh. Ta på pause akkurat i det jeg lager i fjeset, det kommer. Det blir sånn. Sånn fjes liksom. Skal vi se. Jeg tenker vi bare tar litt noen iron her. Bare pass på at det ikke kommer noen bak meg. Og tar en bakenifra. Neida. Det regner faktisk. Det er mulig å høre litt regn i bakgrunnen her. Nå begynner faktisk å regne en del. Forhåpentlig ikke begynner å torne da. Det hadde vært litt kjipt. Hva er det for noe? Squid, ja. Squid. Ok. Da kjører vi på med litt mer. Sånn, ja. Der var det en til, gitt. Dette er sånn skikkelig forever loner, eller sånn loner party, eller loner life. Sitter bare og spiller Minecraft for seg selv, liksom.
Han Stig, han må jo freake ut helt. Være så lenge alene. Helt alene. Eller, han er kanskje ikke helt alene når så mye mobs. Men jeg vet ikke om han har så veldig lyst til å være med dem. Får jo spørre han. Neida. Kull har vi litt av. Så det kan vi ta. Ok. Her var det mer her da. Ja, det var det. Ja, det var en del her faktisk. Tror dette kommer til å bli en litt kjedelig episode kanskje. Jeg tenker jeg bare tror jeg bare tar litt grann av det som var her. Og så tenker jeg stikker opp igjen. For tror ikke dette kommer til å bli så veldig lang episode. Dæven, det var mye kul her. Dersken døtte. Real skløtte. Neida, jeg måtte bare si det. Oi, her var det enda mer, ja. Skal vi se. Jeg har ikke tid til å lete så mye. Er det en... hva heter det? Hva heter det? En sånn langsom... grop ned i bakken, holdt på å si. Ja, husker ikke. Dere kommer sikkert på det. Ok, hva er det mer her da? Vet du hva, vi bare sjekker litt oppe her, vi. Tenker. Oi, sånn. Ja, det funket det jo. Et spørsmål. Jeg lurer på hvor lange episoder dere ønsker å ha, for det er veldig forskjell på hvor lange disse blir, og hvor lange folk pleier å ha det. Noen pleier å ha det en halvtime, noen pleier å ha det i 5 minutter, og sånne ting. Så jeg bare lurer på hvor lange dere vil at jeg skal sånn cirka lage dem. For jeg har ikke lyst til å ha sånn halvtime og sånn, for det tar utrolig lang tid å rendere. Spesielt når jeg bruker webkamera og sånn. Og det kan være litt kjedelig å se på så mye om gangen, ikke sant? Og jeg vil jo helst at dere får med det meste av det jeg sier, for det kan jo være litt viktig av og til. Så, jeg vet ikke, sånn litt under 10 minutter, kanskje. Kunne vært greit. Jeg får spørre dere, for det er dere som... Det er litt opp til dere, egentlig. Så, ja, da spør jeg dere, holdt på å si, hvor lenge dere har lyst til å ha episoden min. Bare skriv i kommentarfeltet. Så, hadde det vært veldig bra. Så, det her kan vi egentlig legge her for så vidt. Sånn. Det er bra. Og så har vi mat her, ja. Ok, ja, vent da. Det er en sånn greie her. Sånn, ok. Den skal dit. Greit, da tenker jeg vi avslutter. Så får jeg ta og fikse litt på huset og det der og litt sånne ting til neste episode da. Oi, sånn, se her da. Hva er dette for noe? Var det her vi kanskje var? In cave eller noe? Å nei! Det var i... Jeg drev å samle litt coal i sted, og da gikk jeg i den samme gruven som vi var i forrige episode. Og hentet litt coal som var der, det husker kanskje det. Og da ble det, så jeg fikser det. Ok. Skal vi se, da har vi han der Japanese fyren. Skikkelig mongo. Ja. Takk for at dere så på. Følg med i neste episode av Minecraft med Monsi. Nei, nei, vi snakkes, og... Ikke glem, legg igjen navnet deres i kommentarfeltet på Minecraft, så kanskje det blir dere som blir stående der. Og, ja, sett av en like eller dislike, men hvis du disliker, vær så snill og fortell meg hvorfor du disliker da, for det kan hjelpe meg veldig mye, faktisk. Neida, men takk for meg, og vi snakkes. Ha det bra.